Her er vi i gang med andre døgnet med snøproduksjon i Grønland skisenter. Det har vært en veldig bra natt. Dagen har gått med snø. De lansene er imponerende bra. Det var tatt den på steg 1 når det var veldig mildt. Da ble det ingenting omtrent. Men når vi fikk fyret de litt opp, så ble det veldig bra.